Og vips, så var vi i Moss igjen, gutt. Jeg sovna i bilen hjem. Åh, det var deilig. Jeg tror jeg bare sov en halvtime eller noe sånt, men det var veldig deilig allikevel. Nå har vi masse mat vi skal pakke bort. Så skal vi planlegge middagen fremover. Det blir gøy. Så i dag så skal vi filme også noen videoer. Og sånne ting. Og så i kveld så skal vi egentlig bare slappe av. Det tror jeg vi har godt av. Pia fortsatt er ganske sliten etter en hissig jobbuke, for å si det sånn. Jeg tror vi har nok til et lite food haul i dag. Yay! Eller jeg vet vi har nok, fordi at ja, vi har vært litt bortskjemt i dag, så pappa har spandert maten. Ja. Det eneste er at han har ikke tatt kvittering, så jeg vet ikke hva ting kostet. Nei, nei. Jeg kommer til å huske prisen på, men ikke alt. Og vi får i hvert fall vise frem hva vi har kjøpt da. Ja. Så nå har vi, jeg vet i hvert fall at Scampi kostet 129 kroner posen. Okay. Og da kjøpte vi to poser, fordi at Scampi er så utrolig godt at det måtte jeg ha. For jeg tror jeg har brukt opp det vi hadde i fryseren. Ja, det tror jeg. Må vi filme alt det andre. Jeg gidder ikke å skru pult i dag, kanskje. Egentlig så hadde jeg liksom hatt lyst til å få noe på da. Vi må i hvert fall filme favorittene våre, så det er helt sikkert, for de skal ut i morgen. Jeg ser ingen de, men det er ikke jeg som er viktig at jeg ser. Vi ligger bak en elbil! Altså, ikke en elektrisk bil, men en kjørebil. Altså, kjørebil. Mm, det er ikke det jeg sier. Det er, sånn, det er noen som øvelseskjører foran oss. Herregud. Det er den lette måten å si det på. Det er den lette måten å si det på. Jeg kunne... Ja, man kan jo si det på den vanskelige måten også. Når vi kjørte hjem fra Sverige i dag, så kjørte vi, eller de kjørte forbi oss. Og for det første så satt da alle tre passasjerene og bare nistirret inn i bilen. Så jeg vet ikke hva som var problemet deres, men for en gjeng med idioter. Han ene, han liksom stakk overkroppen ut av vinduet. Altså det er liksom, du gjør ikke det når du ligger i 100 km i timen på J6. Det var ikke 100 km. Nei, de lå i mye mer enn det. Men altså, jeg kan ikke fatte og forstå mennesker som skal liksom live og leke med livet sitt på den måten. Nei. Det er, altså, beklager, men de er ikke noe annet enn dumme. Rett og slett dumme. De mangler hjernekapasitet til å tenke smart i det hele tatt. Jeg tenker at, ja, det var jo ikke han som kjørte som gjorde det, men han som kjørte er ansvarlig for de som er i bilen. Ja, så han har jo et visst ansvar, han, altså det ja. Går an at han liksom da bare hadde sagt at unnskyld meg, men det hei, for han gjorde det to ganger også, det var jo ikke bare en gang. Jeg tror han gjorde det flere ganger. Så det var liksom sånn, det var ikke sånn ha-ha morsom, altså, han gjorde det flere ganger, og da kunne han som kjørte, han kunne bare stoppe bilen, altså. Jeg hadde gjort det hvis noen hadde gjort det og sittet på meg, så da jeg bare stoppet bilen og sa at enten så oppfører du deg, eller så går du hjem. Ja, det er, altså, tenk om noe skulle, altså, og det verste er at han lå jo i venstrefila også, så han har jo biler, hvis jeg, altså, nei. Det er mye som kunne gått gærent her, for å si. Ja, jeg har ikke veldig mye til overs for sånne folk. Nå driver vi og filmer videoer og bråker fælt. Vi har filmet favorittene våre, som jeg tror kommer til å bli ganske lang, men vi har filmet den sammen den måneden her, så derfor så må den bare bli litt lang. Nå skal vi filme innkjøpsvideo nummer to i dag. Vi har nettopp filmet IKEA-innkjøpsvideoen som kommer til lørdagen. Den innkjøpsvideoen her blir nok... Ja, IKEA-innkjøpsvideoen kommer ikke til lørdagen. Nei, hva kommer til lørdagen? Matinnkjøp. Ja, matinnkjøp kommer på lørdagen. IKEA-videoen kommer i løpet av uka, jeg vet ikke hvilken dag det blir. Ja, men tirsdagen skulle vi ha glosserboksen. Ja, hvis vi får glosserboksen i morgen, så. Ja, sånn sett, ja. Mm. Men den innkjøpsvideoen vi skal filme nå kommer nok ikke før da, eventuelt uka etterpå. Men han kommer. Så dere får se hva vi kjøpte på Ski Storsenter her om dagen. Og det må du. Det er litt sånn samlet. Ja, det er litt, for det er et par ting fra en sånn guru var innom Amfi etter at hun hadde kjørt meg på jobb her om dagen. På torsdagen var det vel? Mm. Eller fredagen? Nei, fredagen var det. Jeg husker ikke. En eller annen dag. Jeg har fått litt sånn ryddedilla her, så nå driver jeg å gjøre om i kjøkkenskapet. Nederste skapet her, det skapet her var jo egentlig stappfullt av alt av baketing og sånn. Fungerte ikke i det hele tatt. Så nå har jeg alt av krydder her nede i de to organiseringstingene her. Baker så har jeg litt sånn ekstra krydder som jeg kan fylle på når det blir tomt av det som står her. Så på neste hylle så har jeg mel, sukker, alt sånne frø og sånn som vi bruker til knekkebrød og sånne ting. Og bak der så har jeg litt kokosukker, druesukker og chiafrø.
Og så helt øverst så har vi havregryn ekstra med honning, sukrin gold, og så havrekli og kruskakli, som vi også bruker når vi lager knekkebrød. Så det her blir litt sånn, ja, matlagingsskap da egentlig, med krydder, ting som du bruker til matlaging, men også til baking. Så superfornøyd, ja. Skap nummer to er ferdig. Øverst i den hvite beholderen der, så har vi alt av ekstra lyspærer. Så har vi alt av vitaminer og sånne ting som vi trenger, som står der. Og så inni her så har jeg litt sånn, det her har vi kokosolje, non-stick spray, epleeddik, litt sånn matlagingsflasker som egentlig har stått på benken, som jeg nå har satt opp der bare for å få det bort fra benken. Pluss at vi har te der, og her nede i den gamle glossyboksen der så har vi muffinsformer, og så har vi også noen muffinsformer ved siden av, fordi at jeg fikk ikke plass oppi der, og så har vi kaffefilter. System. Kopp nummer tre er ferdig. Øverst så har vi sånn to-go-kopper og sånne proteinshake-kopper. Så på hylle nummer to har vi en pappeske som det står oppbevaringsbokser på, som er litt sånn til matrester og litt sånn hvis du Pia skaper seg matpakke og sånn. Og så på nederste her så har jeg satt alt av sånne glasskrukker som man kan bruke til matrester eller til hjemmelagde ting og sånne ting. De har vi litt med, og så er det også noen frysebokser bak der. Hurra! Da har vi ferdig med hjørneskapet også. Øverst så står de to smoothie-maskinene våre. Det står også en sånn stereo-ting som vi fikk av mamma og pappa til jul et år. Som er sånn som rører i kjelen automatisk. Pia bråker. Og så har vi da Starbucks-koppene våre. Her bak der så står det serveringsboller, et serveringsfat, og så har vi litt sånn oppbevaringsmuligheter, alt jeg må si. Og så her er det serveringsboller, et sånn... jeg har glemt hva det her heter. Trakt. Så er det to sånne dressingblandingsting, og så bak der så står det et brett med alt vi har av sånne type glass som også da har lokk, og som skal sugerøre opp i seg. Så det er hjørneskapet nå. Og så kastet jeg de blå, sånn at vi bare har de her igjen. Mhm. For det kan være greit å ha et utvalg. Ja, det er greit på julaften og sånn. Ja, størrelse. Dette her blir mørkt, men sånn er det. Jeg har ryddet i kjeleskapet. Her står alt av kjeler. Innerst der så har vi kakefat, og så har vi litt kakeformer. Her står juiceren vår, og så er det alt av muffinsformer, stekeplater og sånne ting sånn, til å steke kalkun og sånn i. Så har vi foodprosessoren min, og innerst er crockpotten, eller slowcookeren. Og så er det grytekluter og alt av aluminiumsfolie, brødposer, alt av sånn. Jeg har bare samlet det i en gammel glossyboks, sånn at ikke alt av løsposene skal ligge løst. Og så har vi sånn underlag til grytene der. Nest siste skapet er ferdig. Øverst så har vi litt fat og litt serveringsboller og sånne ting, pluss en mugge. Så kopper og glass har jeg ikke gjort noe med, og tallerkener og boller har jeg ikke gjort noe med, og eggglass har jeg ikke gjort noe med. Så i det siste skapet, nederst, alt av bakevarer som vi bruker til baking. Veldig greit å få det der og litt større plass enn det hadde i det forrige skapet. Andre hylla, bakeboller, lite mål, og så litt sånn småboller og sånn til matlagingsvideoer og litt forskjellig stash. Øverste hylla har vi noen ildfaste former helt ytterst der. Jeg er ikke helt sikker på om jeg skal beholde den faktisk. Så har jeg stavmikseren min som jeg fikk av det, som jeg har blitt kjempeglad i og bruker veldig ofte nå. Eller veldig ofte er kanskje å ta i, men jeg har brukt den ofte da. I det siste, skal bli flinkere igjen. Og så har vi litt tacoboller, og litt enda flere tacoboller, og suppeboller, og mini-kakeformer. Så veldig fornøyd med hvordan kjøkkenskapet ser ut nå. Så, tjo hei! Dette er det jeg har gjort i kveld da. Sikkert andre ting jeg skulle brukt tiden min på, men sånn er det. Når jeg først begynner, så klarer jeg ikke å stoppe. Så det er litt deilig å få gjort det, for nå har jeg fått kvittet meg med masse ting som ikke vi trenger, og ting som er litt sånn småshabby, som ikke vi bruker fordi at det er småshabby, men det bare står i skapet og lager plass. Orker ikke. Så nå har jeg fått rydda, og jeg er veldig fornøyd med innsatsen min i dag, for å si sånn. Dyp konsentrert. Vi farver håret. Eller jeg farver håret da. Pia farver håret mitt. Eller ikke.
Er det noe jeg ikke vil messe opp, så er det jo håret ditt. Jep. Altså, så lenge du ikke klipper det, så er det samme for meg. Så, spennende å se. Jeg skal ha en farge som heter Intense Mahogany. Jeg vet ikke helt hva de er. Men jeg håper det blir bra. Jeg var veldig fornøyd med hårfargen min jeg hadde nå, liksom det med liksom den ombre-tingen da. Men jeg savner det brune håret mitt. Liksom å ha én farge på håret. Så derfor så tok jeg og fikk Pia til å farge håret mitt i dag. Hallo! Det er bare litt mørkt, eller? Jeg får ikke noe lyser. Selv om jeg var veldig, veldig fornøyd med liksom det håret jeg hadde før som hadde tre farger, så føler jeg liksom at nå er jeg tilbake til meg selv. Nå har jeg helt brunt hår. Så jeg ble veldig fornøyd med hårfargen min egentlig. Den var litt sånn, altså det er ikke så mye rør seg inn, men det er litt rann, så jeg likte det egentlig veldig godt. Så nå føler jeg at jeg er tilbake til meg selv, gitt. Vi vil bare takke dere for at dere så på i dag. Vi har hatt en produktiv dag, egentlig. I hvert fall, ja, Pia har redigert video. Så hun har gjort noe, og det er ikke det. Men fått ordnet på kjøkkenet, da. Yay! Et mål ferdig. Et skritt nærmere å filme apartment tour. Yes! Så da sier vi tusen takk for at dere så på i dag. Tusen takk for alle hyggelige kommentarer vi får. Bare generelt takk. Pia? Ta-da! Tusen takk for i dag. Ha en fin dag, og så ses vi i morgen. Not that.